Venstre mener 16-åringer bør få lov til å stemme. Vi mener de har god tilgang på informasjon og tilegner seg den like godt som oss voksne. At de ikke er partipolitisk enige med oss er ikke et argument for at de ikke skal få lov til å stemme. 16-åringer kan straffes, og de må betale skatt. De jobber og bruker flere av kommunens tjenester enn mange voksne. De burde ha muligheten til direkte påvirkning. 16-åringer mener mye om sitt nærmiljø og har god kunnskap til å stemme kvalifisert. Når de flytter hjemmefra som studenter, mister de tilknytningen, og det tar lang tid å sette seg inn i nye lokalforhold. Får vi dem til å bruke stemmeretten sin før de flytter hjemmefra, så er kanskje muligheten for at de også bruker den når de blir 18. For kanskje vi har klart å vekke en interesse når de fremdeles hadde en god tilknytning. Drammen har mange unge engasjerte. Det har Dialogforum for unge vist, og det har Marienlyst-saken vist. De er klare for å stemme, og derfor så synes jeg vi skal la dem få lov til det. Venstre ønsker at Drammen søker om å bli forsøkskommune. Det er viktig at store kommuner er piloter for å få en god evaluering av om 16-åringer bør få stemmerett. Drammen er Østland i miniatyr, så vi bør være med på det og søke om å bli forsøkskommune.